God morgen. I dag skal vi til Kebos og bli der i helga. Det torsdag. Jeg står akkurat opp og dusjer. En pakke. Spiser frokost. Fer på skolen og har en presentasjon som ikke var i 3 minutter. Med et tre og en blomst. Da har jeg 10 minutter på meg. For da må vi løpe til skolen. Jeg tar med skoene mine, selv om de mangler en såle. Og snart de fra hverandre. Jeg var lett etter sko i går, og den som falt var liksom sånn Nike-etterligninger. Ta med bok å lese. Ta boka mi. For siden jeg bor alene, så tror jeg kanskje endelig kan begynne å skrive den dagboka. Powerbank, rumpetaska, som egentlig er pengeboka mi. Så pakker jeg bare alle mappene jeg har med toalettsaker. Det er sånn pillebrett som er øredobber og snokker i. Lifehack. Altså, jeg vet ikke hva vi skal. Annet enn å være på stranda i dag. Altså, vi skal ut, men jeg vet ikke om vi gjør det 2 dager på rad. Men folk skal drive og hoppe i fallskjerm. Jeg vet ikke om det var i dag eller i morgen. Short. Skjørt. Linbukse. Og ta med denne kjolen. Det hadde vært perfekt hvis det var lett å ta av og på, men egentlig ikke det. Jeg tenkte litt om jeg skal ha med treningstøy. Det skal ikke se ut som jeg skal være borte en uke. Jeg liker litt utvalg. Musli som jeg kjøpte forrige helg. Chips. Solkrem, sminkfjell. Shampoo, balsam. Som bare alt er inni der. Skolesekken. Hva er det med? Ready! Men en ting jeg ikke er ready for er spansk presentasjon. Det er som startet der. Det er blomsten, og det er treet. Jeg har lært ting om dem plantene. Nesten ting jeg kunne ha sagt for å dra ut tida. Men jeg kan ikke si det på spansk, så det er det som er my problem here. Jeg venter bare på at Nora-venninna skal bli ferdig, sånn at vi kan fære. Jeg føler ikke jeg landet opp etter forrige helg en gang, og så skal jeg plutselig ut på tur igjen. Jeg er på skolen og prøver å øve til prøven. Og det var 2,5 minutter når jeg driver og sier det selv. Jeg håper litt at de sier 3 minutter for at du skal på en måte satse på 3 minutter og havne på 2 i stedet for å si 2 minutter og så havne på 1. Så ready for å hoppe på en buss etter skolen. Hola chicas. Jeg kan påtale. Åh, for en busstur. Den skulle ta 1,5 time, tenkte vi. Vi kommer oss ikke ut av byen på en halvtime, fordi noen har blitt kjørt på bakfra og knust litt av baklykta si. Så den bilen står midt i veien og får ikke lov til å flytte seg før politiet eller Statens vegvesen kommer og tar bilder av det. Så det er masse veiarbeid nedover. Så vi kom fram etter 3,5 timer. Og nå har de andre begynt å kjøre fra der hvor vi bor. Vi kom hit fordi alle andre kom hit. Så fant jeg ut at det er ikke alle andre som skal hit uansett. Men jeg bor jo med Nora, og hun skulle kanskje være borte hele helga. Jeg hadde lyst til å være alene hjemme. Så da vi kom til Kebos, så tok vi og ventet på han Airbnb-hosten. Kjørte dem til deres Airbnb, som de trodde var på stranda. Men han hentet dem nok, fordi de ikke skulle til stranda. Og så var vi ned på butikken og handlet. Så skal vi ha en haul fra grocery shopping. Først skal vi på, og så tok en room tour. Billig potetgull av Yuka, som smaker veldig potet, men ikke egentlig. Juice med ferskensmak. Yoghurt. Og så 2 bananer. Jeg trodde jeg hadde frokost inkludert i en natt, for det var det som sto på den nettsida jeg boka. But I didn't. Den må jeg betale for. Samme det. Jeg tok Uber hit, men internettet mitt, altså 4G-en min, vil ikke funke i denne byen. Så Cecilia måtte bestille meg Uber. Han satt på telefonen hele tiden og tekstet, så jeg sånn, dette er ikke så safe. Og han fyren som er hos henne, han skulle prate så innmari lenge. Og så var jeg med en sånn loser som kommer hit mange timer før alle andre vennene mine, skulle jeg si. Vi er venner. Jeg skal da ned til Nora og Cecilia etterpå og spise biff. Jeg er noe glad i kjøtt en gang, så det er jo... Men da slipper jeg å lage middag og slipper å tenke på det. Det tar 20 minutter å gå ned til Nora. Og det er ganske langt å gå alene i en by som du ikke kjenner, og som kan være litt sketchy, tror jeg. Så vet jeg ikke når de andre kommer. Så nå er jeg bare alene.
egentlig synes at det er litt chill. Så vet jeg hvorfor er jeg bare hjemme og chille? Det kostet meg 800 kroner for å bo her. Jeg vet ikke om jeg har pengene til å holde på sånn her. Så jeg har litt lyst til å dra til Mexico. Neste helg er siste helga i vertsfamilie. Og etter det så føler jeg kanskje at jeg kan være mer hjemme. Pyramida. Vifte i taket, fint. Plan til på veggen. Stol. Veggen min. Plass, klær, hengeklær. Henger mer ting. Kvitt og flott sengetøy. Utsikt. So yeah, that's my room. Og det er litt morsomt. Sekken min er blå. Veggen min er blå. I dag er hele outfiten min blå. Shit, blå løk. Jeg satt i timen her en dag. Så vi lærte spansk, og så var hun en lærer sånn svar på hva er favorittfargen til Ingrid da? Og så var det en fyr som stirret meg ned og var sånn rød. Det var også en dag hvor det ser veldig ut som at favorittfargen min er blå. Jeg skal snart til Dam og spise. Og så vet jeg ikke, for vi skal jo hit på vors etterpå. Jeg skal opp nå og sette mat i kjøleskapet. Jeg vet ikke om noen bor her, eller om det er mine folk som skal bo der. Ok, da er jeg klar til å okkupere badet. Hvorfor har vi en firfisle på badet? Jeg er ikke redd for dem, jeg bare vet ikke hvorfor de er i her. Jeg orsker ikke å dusje håret for at vi skal sikkert på stranda i morgen. Vi er ikke på så for at folk skal hoppe i fallskjerm. Nå skal vi da. Ok, vlogge litt mens vi venter på Uberen. Outfit. Skoene mine som detter fra hverandre. Glimbukse. Toppen min. Et pent fjes. Og så tror jeg alle andre kommer til å komme nå mens jeg for. Men jeg tror jeg er nede i byen og spiser. Så jeg skal altså være og spise kjøtt og poteter. What more could you ask for? Welcome til Rouen på Forse. Jeg er forkjøla, men jeg skal ut to the club. Jeg har drukket så sykt mye vann. Vi skal sikkert ferdig snart, tror jeg. Håper jeg. Cantarlo a ver si sale, sí, la cantamos. Vamos a ver si sale. Pero para Oscar. Da er jeg hjemme, tilbake hit. Gjengen har kommet, men jeg har ikke sett dem. Det er insektsunger. Jeg var på vors hos dem, og så skulle ingen av folkene her skulle ut, så jeg for med dem. Det utestedet jeg var på var ganske dødt, det var liksom en bar, så var det dansegulv. Og så sier jeg hun kan danse, så hun ville danse salsa. Og så var det en sånn mann der som tok og danset med henne. Han var dritflink. Og så var DJ-en, han kom og tok meg med og lærte meg å danse salsa. Jeg kan jo ikke danse, og jeg skjønte ikke om han hva han ville med meg. Det var artig da. Det er det som teller. Jeg vet ikke hva som skjer i morgen. Jeg skal si bry meg ikke, men det gjør jeg jo. Bare det er gøy. Jeg tror jeg skal dø. Kan vi vifte? Den gjør ingenting. Og jeg tør ikke åpne vinduet i tilfelle det kommer en dyr. Okay, where is my Japanese girl? All you need is love. Asiprokta in Greek means hairy butt. Because you can see their butt is hairy. He's barring the seats. Look. 120. I'll do this.
you made niga out of it. Hey guys, then after that, you make it boil for maybe 15 minutes. And then after that, you take some dices of tofu, put it in. In the last 3 minutes, you take a bunch of ramen and put it in. And then you're doing kani miso ramen. Delicious, I'm telling you. Hey guys, monkeys. Da har vi kommet hjem fra tur. Jeg skal gå ned og spise litt med noen andre. Jeg skal være og bade i bassenget med andre folk. Det er koselig. Da har jeg badet. Ser ut som et kråkereir. Klokka er bare 9. Jeg har lyst til å være sosial med de andre mens jeg er her. For det er ikke noe vits å være her og låse seg inn på rommet på en måte. Jeg har bare lyst til å slappe av. Jeg vet ikke om jeg skal til å stå opp tidlig i morgen. Jeg har signet meg for frokost, så jeg skal det. Jeg må legge ut en review først av hostellet for at jeg skal få gratis frokost. For de er litt rart her, men det er sånn de kjøper 5-stjerners reviews. De har en sånn hengekøyeopplegg, eller sånn, det er sånn svært nett som du kan ligge oppi. Og det høres jo litt chill ut. Ok, la oss ta en liten update nå. Nå har jeg satt opp i det Bird's Nest, sånn han kaller det, og skrevet litt dagbok. Men her er en liten halv fredag. Vi var innom en restaurant for å se på menyen, og mannen hadde 2 sånne svære bokhyller. Så sa han til oss at han bare ta det gratis. Så jeg ble værende der og se gjennom bokhyllene, mens jeg var med, heller ikke å lete mat. Her har vi Nora Roberts, Farlig forelskelse. Når finner man en norsk bok i Costa Rica? Det er ikke så ofte. Så Los Aventureros på spansk. Oh my god. Den har signert i mai 1989. Den er på spansk. Jeg kan ikke spansk enda. Og jeg kjøpte 2 kaffekopper. Så her har vi det. Og de her hadde sånn krokhemmere, men det er sånn festes sånn at de går rundt. Sånn at forhåpentligvis mistet ikke de her ut av ørene, som jeg gjorde med dem forrige øret da jeg kjøpte. Og nå er jeg ganske klar for å legge meg, tror jeg. God morgen. Jeg har vært våken i sikkert en time. Klokka er 7:30 nå. Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre. Folk har vært herfra for å hoppe i fallskjerm. Og på Snapmap så det ikke ut som at noen var våken. Jeg vurderte å springe med en tur, men samtidig så er det litt sånn skummelt å gjøre det alene. Spesielt når ingen vet at jeg springer vekk. Så jeg vet ikke hva jeg skal finne på til jeg finner ut at jeg skal være og spise frokost. Jeg tror vi skal fære snart. Vi har spist frokost og hanged out. Det er nasjonaldagen til Costa Rica i morgen. Og så skal det være en sånn fest på farmers-markedet. Så vi tenkte kanskje å fære dit. Look at this. Så jeg skal sitte her, være usosial. Self-care. Høre på musikk. Det tar sånn et kvarter å gå med tur igjen. Så jeg tror vi skal være litt før. Ok, vi kom hjem for en stund siden. Laget spist middag. Det var en liten hål fordi at vi var i byen etter vi kom med bussen.
Kjøpte Carhartt shorts, som er sånn oversized. Jeg er en søker for merkeklær, spesielt på et sånt her sted, hvor alt er liksom så sykt rare ting. Bomullsshorts med sånn artig mønster. Jeg kjøpte en skjorte. Altså det der er klær som jeg føler ikke er min stil, samtidig som det kanskje kan være det. Men her er jo stilen min mye mer rar enn den hadde vært hjemme også. Ja, jeg kjøpte sko. Her har vi Hook, som er rip-off Hoka-sko. Jeg vet ikke om Hoka har de her fargene på noen av skoene sine. De hadde mange andre farger som var liksom identisk til Hoka. Dette var det eneste bare de hadde i størrelse 40. Og så var vi på sånne andre butikker, hvor seriøst, alle skoene er jo fakes. En skobutikk vi var i, hun stod og stirret på oss en meter unna, mens vi så på sko. Spurte ingenting, sa ingenting, hun bare så på oss. Den er ikke så stygg, men på bussturen tilbake så tenkte jeg på at her i landet så kan du ikke være kresen. Du må ta det du får. Hjemme i Norge så hadde ikke jeg kjøpt sko fra Hook til 200 kroner. Så var de brukerne, de var på 50%. Likevel, jeg kom til kassa, og så ble det 120 kroner for 3 plagg. Så jeg sånn, det blir litt så dyrt. Når vi er blitt vant til at vi kan finne klesplagg til liksom, hva laveste vi har funnet? Jeg har funnet en butikk med fant 4 kroner per plagg, det var helt sykt. Og så skal vi flytte om en uke til et nytt hus. Det kan jo bli spennende, hvordan kofferten min ligger an. I dag skal vi ut på byen, fordi det er Independence Day. Jeg tror jeg må dusje masse og pakke ut. Jeg hater å pakke ut. Men da skal jeg bare sette alt i en skittentøyspose og gi det til dama i morgen, sånn at hun kan vaske klær med det. Jeg elsker å ha en mams som kan sette på vaskemaskinen for meg. Jeg gleder meg ikke til jeg måtte finne ut av hvordan jeg gjør det selv. Dette var jo bare en Kepos-vlogg. Og nå som jeg er hjemme igjen, så har jeg litt å gjøre hjemme. Men det er ingenting som er verdt å dele, tror jeg. Kepos var dritbra, og jeg vil tilbake dit. Og jeg er ikke FOMO fra dem som hoppet i fallskjerm. Fordi, nei. Skal jeg dra?